Det er med stor glede at jeg herved erklærer Arendalsuka 2024 for åpnet. Kos dere masse, alle sammen. Prøv å være litt interessert nå, ok? Jeg er nok en av Arendalsukas største fan. Det er jo et så stort mangfold at det er jo noe for alle her. Arendalsuka er kjempefølgelig! Og demokrati! Hurra! Så utrolig mange frivillige, og ikke minst unike aktører i år. Disse funnene er kun gjort i løpet av denne uka. Jeg digger å være her, så vi må bare komme igjen neste år. Dere er jo på ekte bli på Sørlandet. Jeg og Peggy krangler så det busta fyker når vi har lønnsoppgjør. Ja, det gikk jo fint det. I hope you will become my allies in the fight for free Russia. Arendal er fett.